Sharing is caring. I denne filmen skal jeg vise deg hvordan du kan dele en presentasjon i Mentimeter med en kollega. Vi lærere bør i veldig mye større grad bli flinkere til å dele, slik at når vi skal lage en undervisning, så slipper vi ikke nødvendigvis å starte på null. Nå skal jeg vise hvordan du gjør dette i Mentimeter. Jeg har en presentasjon her med en god del forskjellige oppgaver. Så går jeg her på knappen Share oppe til høyre. Og der kan jeg velge mellom å dele en lenke. Denne lenken den kan jeg for eksempel sende ut til elevene mine. Men dette funker bare på ett lysbilde, altså ett spørsmål. Selv om jeg har 14 spørsmål i min presentasjon, vil studentene her bare kunne se den første. Men det var ikke det jeg skulle vise deg nå. Det jeg skulle vise deg hvis du trykker på Presentation Sharing. Og så, hvis du trykker på denne copy-link til Live Results. Og det du kan gjøre da, det at jeg må da gi denne lenken til en kollega, for å sende på e-post, eller hva det skal være for noe. Og så skal den kollegaen åpne den. Og for at dette skal se reelt ut, så bruker jeg en såkalt funksjon som heter inkognito-fane, for å lime inn denne lenken. Det blir som at jeg ikke logget inn i Mentimeter. Da kommer jeg inn på denne måten og får opp presentasjonen. Det jeg da må gjøre, det at jeg må trykke på Log in eller Sign up. Og når jeg har gjort det, så har jeg opprettet en konto for å bruke Mentimeter. Og da vil du få opp en knapp her nede til høyre for å trykke på Importer denne presentasjonen. Trykker du på den knappen, ja da arver du presentasjonen, og så kommer den inn i dine presentasjoner i Mentimeter. Så enkelt det. Sharing is caring.